Det viktigaste i diagonalgang er å skape god tyngdeoverføring. Det får du ved å ha tyngde på 1 og 1 ski om gangen. Dårlig balanse kan ofte være en årsak til dårlig tyngdeoverføring. Diagonaltrening uten stavar er en kjempebra måte å trene på for å få bedre tyngdeoverføring. Legg gjerne inn 15-20 minutter på hver langtur i starten av sesongen, der du prioriterer å gå uten stavar. Andre viktige deloppgaver i diagonal er stabil hofte-overkropp, låg skulder ved stavframføring og trykk midt i skoen. Du har nå fått noen tips i diagonal. Følger du deg, så blir motbakkene lettere.